Parier for en flying start. Første poenget, overlegget alle, det tror jeg ikke vi har opplevd før. Det betyr stort samhold og sånt, det var den beste av den tiden der. Ja, veldig bra samhold i klassen. Hva var det som skapte samholdet? Hva slags felles aktiviteter var det på? Nei, altså, Voss er jo idrettsbygd, så det var vel idrett som skapte samhold. Ja. Og det er skibakken om vinteren og... Ja, spesielt om vinteren, det var jo veldig sosialt å være oppe på fjellet og stå på ski, ja. Oppe på hangaren, men ja, for deg som likte det da. Så verdensmester, det gikk jo, for de sikkert, du var ikke med på det, skjønner jeg. Nei, det sa jeg ikke, det er sånn. Jeg prøvde en gang med Kari Valpe tett i bakkene. Ja, var tett i bakkene. Du drev det med ski. Vi har jo et veldig fint bilde her også, at du var fryktet på fotballbanen. Der er det jo Voss Vikelær. Der Kari hoppet til høyre der. Nesten, nummer to, der hoppet fra. Og du var fryktet, hvis de sa at vi skal ikke spille mot Voss, vi skal spille mot Kari Trå, sa de, for du skåret 8-10 mål. Nei, de var litt redd meg da jeg så hårde at de skulle spille mot oss, for at jeg sprang veldig fort, men jeg har ikke så god kontroll på ballen. Nei. Så jeg sprang ned noen keeper her litt. Så jeg var redd til den. Ok, nå er det altså neste mulighet til å ta poeng. Det er klassens time. Nå har vi altså kommet til den leken hvor vi har gitt ut klassen, og de har kommet med visse påstander online. Tre av dem er riktige, og tre av dem har vi plantet. Og det blir til sammen 6 påstander, og du skal resonere deg gjennom det. Her skal du få påstanden av meg først her, altså. Okay. Påstås at du var en bodyguard-lignende type og sånt. Bør ikke ta stilling, tenk litt på dette her, for tre er riktig, altså. Vill og galen heter det at du var. Det heter seg at du var rappkjefta. Det heter at du var en gledesspreder. Og det heter seg at du var litt dollete. Ja, du har smykke på føttene her, og tok lett til kårene, så da kan du gi oss en liten sånn kuleløype gjennom disse påstandene. Først er det bodyguard, da jeg passte på litt, litt av vrinene mine hjemme fra skolen. Kan være riktig, ja. Vild og galen. Du tror på bodyguard? Jeg har tro på den. Vent nå litt. Ja, ja. Ja, da er det haket av egentlig. Ja. Det går bra. Ok. Vild og galen. Jeg synes ikke jeg selv da, men jeg vet jeg har hørt noen andre som har sagt det. Rappkjeft er jeg i alle fall ikke. Nei. Gledespreder. Da tror jeg selv jeg er jeg. Ja. Du er ikke spesielt dårlig humør, liksom. Litt dårlig til. Jeg har blitt veldig dårlig de siste årene. Ja, men det er den gangen vi snakker om, da. Mm. Ja. Tok lett ut. Nei, det gjorde jeg ikke. Ok, nei, altså, da kan du... Hva står det igjen? Da står det med bodyguard, vill og galen. Skal du ha vill og galen? Ja, jeg vil ha vill og galen. Vill og galen, ja. Hva tror du? Nei. Jo, jeg vet hva jeg tror jeg, men du skal plukke en til her, da. Ja, jeg... Gledespreder. Jeg har tro på meg selv. Ja. Det uttrykket du brukte kunne gått under rappkjeftet. Ja, skal vi se hva fasit sier da? Ja. Det var helt lett at bodyguard er. Det var 2 av 3 for å få poeng her, vet du. Skal vi se en... Ah, vil jeg ha den, så det er jeg. Rolig, skal vi se om det er full pott her? Ja!